Hallo folkens, velkommen tilbake til meg. I dag er det 9. desember, og vi skal åpne luka nummer 9 og julkalenderen fra Ladybug. Her. Og så tenkte jeg at jeg kunne nett vise dere noe som jeg har litt plan om å lage. Nå er jeg snart ferdig med det jeg liksom har tenkt jeg skal lage før jul. Og da hadde jeg lyst til å lage noe sånn julehjerte. De fant jeg inn på Ravelry. Det var så fin. Det møtte Samsung sitt design og med seg nytt vær på Instagram. Og de heter Varme julehjerte. Jeg synes de var bare kjempeskjønn. I 3 forskjellige størrelser. Jeg skal lage dem i den røde arvetten her, så er faktisk noe rest, eller det er ikke restegarn, dette er jo et helt nytt nøste, men det er noe garn jeg har hatt liggende lenge, og så skal jeg ha sammen med noe bling. Når blingen ble veldig sånn mørkere, han er mer lysere. Det går ikke an å se så godt, men jeg vil tro at det blir kanskje litt glitter. Hvis jeg får tid å gjøre det, så skal jeg nå vise det fram sikkert her i løpet av tiden. Mens jeg har julekalender. Ja. Ellers så tror jeg ikke jeg skal drøye dette så veldig mye mer. Luka i dag heter appen Get Up and Go. Jeg kommer ikke an. Nei, han ville ikke fokusere på det, men han heter Get Up and Go. Og det tror jeg er også i andre sesongen, men det er vel helt på slutten på andre sesongen. Oi, vi har et tog som går rett forbi oss her i dag, og det har frekventert opp til. Vi bor jo ikke så veldig langt fra Janusen, så det er en eller annen slags sånn dag i dag med pepperkake og gløgg og ja. Og så skulle toget gå, det er sånn veterantog som går. Ja, det var en sånn liten utenom. Ja, tilbake til han Matthew. Det er jo han Matthew Crawley som skal arve Downton. Men han blir skadet i krigen, han og akkurat sånn William som vi snakket om i går. Så han kommer hjem igjen og er lam, sitter i rullestol. Og dette handler om han når at han blir bra igjen, eller at han begynner og kan gå igjen. Det er jo en sånn happy sak på. Kan jeg si noe om genseren jeg har på meg? Nå blir det veldig mye greier her da. Men den jeg har på meg i dag er bare reise. Den heter Det Vilt Liv. Og designet er av han, det er nytt med det som før heter, eller så Jens Hoff sitt garn, og det heter vel nytt med før, tror jeg. De har i samarbeid med han Jens. Jeg husker et navn på. Han så fære og går ut og ja, Vilman Jens, eller hva de kaller han. Han har vært også med å designe, men det er veldig fint. En av de tidligere tingene jeg har laget. Ja, det var sånn utenom. Tilbake til Matthew, han lover seg, og Mary og han er jo tydelig at der her er jo bestemt at det ikke blir et par. Så han forlover seg med en sveier. Hun heter, nå må jeg bare sjekke, Lavinia tror jeg, hva heter det? Ja, Lavinia sveier, det er vel en nok i business-kompanjonger. Tror jeg faktisk hun er, hvis ikke hun skal ha et feil. Det er i hvert fall et eller annet som gjør det at det blir noe par av de to i hvert fall, når Matthew og hun. Og de er på besøk på Downton, så og det er jo en tydelig litt sånn, det er ikke trykk
lukka stemning, men det skiner vel gjerne gjennom at og Mary og Matthew fortsatt har følelser for hverandre. Da. Men de gir jo mine til slett spill begge to. Og så kommer de til middag en kveld, og da har vel allerede Matthew på en måte kjent at det har prikket litt i beina og så, alt sånt. Men han har jo fått beskjed om at han er lam for alltid. Og vil sitte i rullestol og trenge hjelp. Men da tar hun opp et tebrett så tjeneren ikke har vært å rydde vekk. Og så snubler hun i en krakk eller et eller annet, noe sånt greie. Og da røyser Matthew seg for å ta henne for at ikke hun skal dette. Og da er det jo de ser at han er blitt bra eller bedre. Og det blir jo masse oppsendelse, og de henter alle folkene, og ja, det er masse styr og greier. Selvfølgelig et gledelig øyeblikk, og ikke minst for mor i oss da. Hun blir jo veldig glad når han klarer å reise seg igjen. Og han legen sa at han beklager jo masse at han ikke hadde trodd på at han Matthew kjente ting i fotene sine. For den skaden han hadde var liksom satt ut til å være permanent. Men anyway. Fargen inni her. Rommet de er i. Det er jo litt mørkt fortsatt, liksom. Det er jo krigen pågår jo enda. Og, men rommet de er i veldig rødt, eller mørkerødt. De har svarte kjoler på seg, de fleste. Det er unntatt om Mary. Mary har en kjole som matcher på en måte rommet. Ja. Så jeg vet faktisk ikke om det gjenspeiler på rommet. De er jo kledd til middag, så de er jo i svart-hvitt som en. Ja. Og Mary ser det jo tydelig at hun blir veldig preget av det at han ser ut så han kan bli frisk og kan gå igjen. Det er jo en gledelig time, men samtidig så er vel ja, kanskje Mary litt lei seg for at og de har jo begge litt skyldfølelser. De er tuff fordi at de tydeligvis har følelser for hverandre. Men han er jo forlovet med Olavinia da. Spennende, men kanskje det er rommet som gjenspeiler her, og da vil jeg tro at han er en mørk vinrød farge. Men vi skal se. Det er jo alltid like spennende dette her, hva hun har tenkt selv. Ja, faktisk. Den har henspeilet veldig på rommet. Og ja, det er det jeg på seg, liksom. Rommet er jo i det mørke, mørke farget. Gud, hvor fin han var. Utrolig fin. Og jeg skjønner ikke hvordan noen kan klare å farge alle disse fargene på et nøste, liksom. Et så lite nøste. Jeg gleder meg altså så til å vitte dem opp, og liksom, de får jo et annet uttrykk med en gang du får nøste dem opp og lage et nøste av dem, så blir det jo en helt. Men dette er så absolutt fargene i rommet, og kjolen av Mary henspeiler han veldig til, ser jeg. Utrolig fin det. Det er så vakkert. Jeg ja. Skal henge han opp i sammen med alle de andre, så jeg har hengt han der borte. Men her traff jeg gitt jeg veldig rimelig. Riktig. Det er jo kjekt en gang. Ellers er det jo veldig spennende hva hun har tenkt med fargene. Ja, da var Luko i dag.
Nå jeg på 10 minutter akkurat, så det er vel sånn passelig lang episode. I morgen er det søndag, andre søndag i advent. Så da får vi vel tenne et lys til og legge bilder da. Jeg har jo ikke noe sånt her pynt inne på rommet mitt. Det er jo en av de pakkene som ligger bakpå der og litt sånn. Men utenom det så er det jo ikke noe jul. Jeg pyntet ikke inne på strikkerommet mitt. Det ser jeg ikke så stort poeng i. Selvfølgelig hadde det vært kjekt å ha hatt noen julepynter sånn i henhold til det at jeg spiller inn podcast da. Men jeg legger heller noen bilder i forkant og litt sånn, altså. Så de kan se litt juleting. Ja, nei, men da snakkes vi i morgen. Hvis du har lyst til å se. Tusen takk for at du ser med. Og ha en flott lørdag. Kos deg, strikking. Ta deg et godt glass vin hvis du liker det. Eller cola, hvis det er det du liker best. Og så snakkes vi i morgen. Hei så lenge.